I dag gratulerer vi sykepleierne med dagen. Det de jo verdt. Vi deler ut vann, epler, bananer, og så sier vi gratulerer med sykepleierdagen, fordi vi markerer at det er den internasjonale sykepleierdagen. Det viktigste Arbeiderpartiet kan gjøre for sykepleierne, det er å la sykepleierne være sykepleiere, ta ansvar for sine oppgaver, og stole nok på dem til å vite at de er faglig kompetent nok til å kunne ta avgjørelser på arbeidsdagen. Det var kjekt å se deg. God dag. Det er verdens beste yrke. Ja, det er tøft, men det er råbra også. Jarle, du er lege. Hvor viktig er sykepleierne? Kjempeviktig i alle faser. Før sykehus, på sykehus, etter sykehus, tidlig i livet, sent i livet. Hele tiden. Hvor stolt er du å være sykepleier? Kjempestolt. Det er noe av det aller mest stolt av. Hei.